Det som jeg egentlig liker veldig godt, da, er at alle dagene på jobb er veldig forskjellige. Jeg tror ikke jeg kunne beskrevet en standard dag, fordi de finnes egentlig ikke. Det kan være jeg er på Stavanger-kontoret. Som regel er jeg jo det, for det er her jeg har lokasjonen min. Men det kan også være at dagen min starter i Oslo, eller i Bergen, eller i Trondheim. Men det også er det jo, altså å være på et sånt graduate-løp der du bytter stilling ofte. Nå er jeg i min tredje stilling på 2 år. Jeg hadde akkurat 2-årsdag, det sa han, ja. Fornøyd med det, men da er en jo veldig ofte litt ukomfortabel, fordi en er veldig ofte veldig ny. Og jeg er en person som sliter veldig med å ikke være god i det jeg holder på med. Jeg liker å være flink, men har sikkert også veldig godt av å kjenne på at ting tar tid. En må faktisk sette av den tiden det tar for å lære seg noe nytt og bygge den erfaringen en trenger. Og det får en absolutt veldig rom for deg. Det er ingen som forventer at du skal være ekspert fra dag 1. Det at jeg har vært så tydelig fra starten om hva som er mine mål og mine ambisjoner, har blitt utrolig godt mottatt. Som er veldig motiverende. Jeg ble veldig tidlig spurt av min daværende leder hvor jeg så for meg at jeg var om 5 år. Og da var jeg ærlig på det og sa det at nei, da er jeg leder, og helst i en tyngre lederstilling med et team rundt meg som jeg skal utvikle. Og egentlig siden den gangen, som gjerne var en måned ute i ansettelsesforholdet mitt her, så føler jeg at det har blitt jobbet for at jeg skal nå det målet. Altså, jeg liker å sette meg store mål. Jeg tenker at en skal aldri være redd for å drømme stort. Og det som er viktig for meg nå er selvfølgelig først og fremst å ta ut all den læringen jeg kan fra den rollen jeg er i. Så høyt oppe på måltavlen min står jo å få global erfaring. Den ultimate drømmen måtte jo få vært å få lov å jobbe på Tokyo-kontoret for eksempel, for det var en by som jeg bare forelsket meg helt i. Og det å få lov å jobbe i et så annerledes miljø og lære den kulturen, men også den delen av businessen, det er noe jeg håper at jeg kan få mulighet til i fremtiden.